Og her ser vi en fasade i stein som er fuget av meg og behandlet med 2 strøk Sekko supertransparent tetning. Og den ligger ved siden av det bygget jeg har vist før. Ellers har vi ned til havna her, hvor fiskebåter kommer inn og selger sine produkt. Vi kan jo gå og se hva de har å tilby i dag. Hva er den? Den som ligger her. Ja. Båten? Ja. Fersk reke, ja. Det ser da godt ut. Du har ikke kreps, du altså? Jeg hadde, men de solgte ut. Ja vel. Har du fisket kreps også? Nei, det er ikke kilo. Ja, ja. Ja, men det er festlig. Men det er bedre helt da. Ja, jeg synes, og jeg kjøpte noen kreps der sist. Jeg var i byen, og... Jeg skal gå da. Den koste meg veldig mye. Mye ja, bedre mat der, da. Mere mat, da. Ja, kanskje. Ja. Maktmessig litt bedre. Men det går å ha det et problem, skjønner du. Ja. Vi fikk på sjøen. Plusslet så fikk vi laddingen opp i 30 ampere. Og den 30 volt og ampere opp i halv gikk i maks. Ja. Gikk ned, da. Dynamoen gikk ikke full. Reimen dro ikke dynamoen-sykler. Hvorfor er det stiger både spenningen og strøm min når dynamoen gikk i senter? Så slo jeg bort innom i lommelyktene, og bjørnene var gode her. Da kom det igjen. Men da kom han til det. Og slokke reimer og lukke. Ja, men skal det stige når den slur her da? Nei, det var noe. Ja, skal den her gå ned, tenkte jeg, hvis du lurer. Ok, takk for titten. Jeg tror jeg fylte på.